Ska vi gå bort till en toalett med dig? Ja. Det gör vi. Läkare tar du då när jag går på då? Mm-hmm. Ja, bara gå upp i där då, så går jag bara på då så kommer jag bort igen efterpå. Kan du sätta dig ner och läkare? Det är ett helt annat kvar. Går det rykte om att det var en jänta en gud som försvann på 70-talet här? Det vill säga försvann till 11 år. Det är skummelt. Ja. Hur ska du när du försvann här då? Nej. Du var 4 år gammal där på lekparken. Nej, jag hörde du har sagt det för mig. Jag husker ingenting. Pappa skulle bort och hämta dig i sandkassen så var det räcke. Så gick jag och letade efter dig överallt. Och så fant jag dig livrade i sängen här ändå. Du ska hoppa att det är ungarna som kommer och spöka här nu. Nej, jag känner mig. Jag syns att jag bara checka in. Okay. Pappa! Okej, Sanna. Mm. Jag såg någon. Nej, du bara fantiserar du nu. Det... Nej, jag såg någon. Det var ju det jag fortalte dig. Du... Flytta tulla? Nej. Nej, inte tull. Men inte? Nej. Yes! Yes, så god! 10 gånger. Jag har vunnit 10 gånger. Ja, men den är ju ålig, den är helt. Lägger du dig? Ja. Godnatt. Nu måste jag tänka så mycket på den historien så jag får ta allt för det var gott då. Så tänk man på det. Ja. Snacka som någon. Ja. Ikke fantasier. Må du legge deg til å sove? Pappa, jeg ser ting i drømmene mine som skjedde på den lekeplassen. Hva? Ja. Kan du se for noe da? Det er 2 stykker som bærer meg. Hæ? 2 stykker som bærer deg? Ja. Hvem da? Jeg vet ikke. 2 personer? Ja, de hadde på seg svarte klær. Hva?
Husker du noe mer, eller? Nei. Nei. Sånn da. Nå er det leggetid. Nå må vi slutte å tenke på det der greiene som har opplevd i dag. Vi er sikkert ikke sånn. Natt. God morgen. God morgen. Ja, fikk du sove, eller? Ja. Jeg var på do nå, så treffet jeg en naboen her borte. Ja. Spurte han litt om det som skjedde på 70-tallet. Ja. Det som var, det var det at det var masse tyskerfamilier her som fisket. Fisket laks i elva. En sommerdagen på 70-tallet her, så var det mange familier her nede og badet. Mm-hmm. Og, men den ene dagen da, så var det den fossen så jæklig at han tog med seg tre av ungene til det ene ekteparet med seg i elva. Ungene forsvant. Ja. Så det var jo leteaksjon her i en uke, den tyske familien, ekteparet. Leta overalt. Vi så jo at ungene forsvant i elva. Ja. Så det, hvis jeg spurte han om det var flere her, så hadde hørt og sett noe til denne her spøkinga som vi har opplevd. Og det var da. Det var flere her som hadde opplevd. Ja. Så de går kanskje igjen her, de ungerne, som ser bort ifra det. Ja. Se hva jeg har. Fikk du den? Jeg fikk, tok den av en pappa og en jenta der, rett der borte. Se. Hva er det denne bananen som jeg hadde her da? Jeg vet ikke, jeg har ikke spist den. La jo en banane her så jeg skulle spise her. Jeg kan være fra din egg. Det var ingen banan der i sted. Nei, nå begynner jeg å lure hva som skjer. Du har ikke spist bananen min? Nei. Da skjønner jeg ingenting. Går ikke stranden nå? Nei, slapp av. Det var ingenting. Hva som skjer her da? Jeg vil lure. Jeg vet ikke hva. Pappa! Hva da? Jeg så noen. Hva? Det var en gutt. En gutt? Ja, klipp på deg. Nå får vi finne dette her. Vi finner hva det er for noen som skjer her. Nå er det nok. Nå må vi finne dem. Nå går du ut rundt her og leter. Du så jo noe her, gjorde du ikke det tidligere? Jo. Går du bak der og rundt her og leter, så går jeg bortover der og leter. Ja.
ser meg. Nej, men inte stygge, men snille. Ja. Måste ta henne från mig. Nej, vänt! Hjälp oss! Hva det? Med de tre ungarna som försvann på 70-tallet. Gör det bra? Ja. Ja. Du trenger litt hjelp? Ja. Ja, timme da. Kommer med litt forstås på mat. Så. Sett dere skal få mat. Hvor har du sult med? Ja, ja. Se her. Fort Elsa. Tusen takk. Vær så god. Da var det godt med mat, unger. Ja. Dere er vel sultne, har vært sultne nå? Ja. Takk. Er det dere som har lagt sånne skumle ting rundt her på plassen da? Ja, altså, vi bodde på denne ute her på 70-tallet. Og så forsvant vi i 11 år, og da fikk vi ikke se foreldrene våre igjen. Så hva lette etter de da? Ja, hver sommer så kom vi og lette etter de. Vil dere at vi skal, meg og henne skal være med dere og finne familien deres i Tyskland? Ja. Ja. Kan vi få være med oss i bilen hjem dere, og så skal vi prøve å lette etter de? Vil dere det? Ja. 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 Ja, jeg skal bare hente noe.